Kompani Lauritsen er endelig i gang, men det er ikke noe kjære mor fra starten her, for deltakerne blir tatt ordentlig på senga når den første oppgaven de skal løse er det beryktede baklengsstupet. Dagens Di Jul presenteres av Fisherman's Friend. Det verste måten å starte på. Nå skal jeg få muligheten til et forfriskende bad. Jeg gruer meg egentlig til første episode. Når du står utpå der, og det er dritlangt ned, og det er dritkaldt ned. Jeg vet ikke, det bare stoppet i meg. Du plakser litt. Jeg følte at jeg hadde liksom forberedt meg til kompani så bra. Jeg var sånn, herregud, jeg har vært på 60 helvete, jeg har vært på 71, jeg vet hvordan reality-greiene funker. Og så kom jeg dit, og så er jeg knekt første tingen vi driver med. Liksom. Jeg var altså så skuffet. Jeg tror jeg klarer det. Da går du bort til løytnanten. Akkurat det er ikke det skummeleste for meg, det må jeg innrømme. Jeg føler jeg kan dra ned på hvor er det de stuper nå, jeg vet ikke, jeg er panteren. Nei, jeg kan ikke tilbakeløse, don't hold me to it. Iverksett. Men sånn, jeg føler jeg kan ta et bak, jeg kan finne på å liksom gå opp der og ta et bakningsstup. Neste rekrutt ut er Ingebrigtsen. Selv om jeg vet at jeg sliter med det, så blir jeg jo dritsur på liksom, at jeg ikke gjør det. Og leier meg og skuffer og alt sånn. Vi kan ikke stå hele dagen og vente på deg. Er tiden din ute? Det var ditt forsøk. Du kan gå bort til løytnanten. Du har jo lyst til å gjøre det. Du vet så godt at den oppgaven kommer. Og så får du det ikke til. Jeg er veldig, veldig skuffet. Det var den ene øvelsen jeg visste jeg kom til å slite med, og desto viktigere at jeg på en måte fikk det til.